skal vi da... Er det nå vi skal begynne? Jeg skal begynne nå. Erling, skal vi begynne nå? Sånn ser Bart ut når dere ikke her. Det når det mennesker som hygger seg med alkohol og ikke drikker. Bare for å bli fulle. Så... Da synes jeg dere skal skamme dere litt. Alle sammen skal skamme seg ordentlig, spesielt de som var her i går og ble ordentlig fulle i går. Ikke husk at de gikk hjem. Vi har 12 jenter her. Vi har 3 grupper. Vi må putte alle jentene her. Skikt alle bæ. Spør litt ekstra. Spør litt. Spør litt. Nå har vi smørret begge to. Blam, blam, blam. Blam, blam, blam. Veldig lite rigging her nå, ser vi. Yes. Og vi begynner med gruppe A. Første lag i gruppe A er alltid like vakre klubb Mob. Vi skal helt sikkert møte disse jentene. Nei, det skal vi ikke, fordi jentene skal den. Det sant det. Jeg har glemt hvordan vi trekker allerede. Ja, så de skal den. Så det ikke helt sikkert, men de kanskje vi skal møte de. Ja. Og... Lyra Girls. Å, de husker jeg. Mm. Nå kommer det noen som helt sikkert skal møte klubben om. Det helt riktig. Rillis! En god gammel slager fra de tidlige dagene. Og PMS Ladies møter helt sikkert de alltid like charmerende bandidas. Oi, oi, oi. Og Raira Girls med blomstene, for da gleden av å møte... Raira skal møte Mitchy. Fjordårsvinneren. Den kampen tar jeg meg fri til å se. Ja, lett fri til å se den. Jeg tror faktisk kanskje jeg kommer til å kommentere den til meg. Kanskje! Så har vi da Pust og PS kommer opp i gruppa A. I gruppe B. Englene. De har da altså gått for en navnendring i år. Artig løsning, de er ikke fullt så rosa lenger. Og så har vi Elvkvigene. Nedi her, blomstergruppen. Vi fyller på i A-gruppen med Mini Mus. Og de kommer da selvfølgelig til å savne Borsa ganske hardt i år. Og så siste lag, de tror jeg kanskje muligens på en måte, det er Best Uten Ball. Som i år vel kanskje vinner nå, får vi håpe. De så i hvert fall veldig bra ut i fjor. Det var sånn de gjorde det bra. Og da har vi vel ett lag igjen, tykker jeg. Kast deg på det. Det stemmer, for det da... Siste lag ut. Hands up. Alt like charmerende. Og da skulle vi... Hva prøver du å si, Erling? Ja, oppsummerer vi her. Og vi skal oppsummere igjen, ja. Se her, ja. Prøv å ta ned. Ok, men du starter med, Erling. Ja. I melkeglassgruppen A har vi Minimus, Pust og PS, Drillis og Klubbmod. I lysestakegruppen B så har vi Best Uten Ball. Vi har Englene. Vi har de flotte rumpene til Bandidas, og vi har PMS Ladies. I den siste gruppen finner vi Hands Up, Elkvigene, Mitchy og Raira Girls. Da tror jeg faktisk kanskje vi har fått Smash. Vi ses på ringsa 3. august. Meget hyggelig.